hadde ikke nok byste til å komme lenger opp. Nei, Watch out. Hva som skjer? De klarte det. Yep. Okay, de sier at kommer. Please. Oi. Fy søren. Ja. Så ingenting. Okej. Nei. Ok. Ja, nesten. Ja, ok. Så. That's what I'm talking about. Wow. Yeah. Det var det. Calculate. Selvmord. Nice. Avslutta med det.
Jeg skulle ikke inn dit, men ja, får bare gjøre det. Level 96. Nå er jeg på Rocket Pass 12. Ja, eller var det så stor da? Jeg vet ikke hvor det er han er. Kanskje bare vil. Det snur tydelig på. Har du merket det hvor fort snøen har smeltet denne uka? Ja. Fra sol som har vært sånn 16 grader. Flate. Nei, mine feil altså. Jeg skulle fatte den første. Jeg bare... Jeg skulle skille der nå. Bra gjort på den første der da, at du fikk den utover. Men det er jo vanskelig når det kommer en til. Ja. Jeg hadde tenkt å flyge og slå den ut, men det var alt for sent. Kalkulert. Jeg måtte drive og skrive kalkulator. I begynnelsen, når jeg trodde det var det du mente. Eller... Hva som man måtte få fram. Ser du? De bare wrecker dem da. Ja, ah, ok da. Fint satt da. Litt spiss vinkel. Thanks. Wow. Svarte.
Wow. Oj. Okej, man ska få dem. Men fler blir det inte. Nej, nu är det stopp. Kom för sent till middagen. Nu är skolan stängd så nu är det att köra fritt vilt. Stämmer det? Jag visste att jag kom att göra det, men det räcker inte allt upp. Det är greppat, för då kan jag komma och möta på och fixa. Det är med. Sön. Anna. Ha! Är du... Han andra en par vi skulle äta på mig, så står jag i beinet och stibblar här på sidan. Ser du? Så bommar han på första. Ja. Okej. Fake. Jeg synes det var så klenget i luftet etter bilen. Hva i svart? Ser du hvordan han... Hva slår han inn med... ned i delen? Eller under delen, mener jeg. Nei! Kutt armene! Wow! Skjedde? Nei, nå er det ikke igjen ballen. Åja. Det gikk jo fort. 4-4. Let's go. Svart eller? Nei! Troll av gamene. Jeg hadde ikke begynt, så glemte jeg å hoppe fremover. Hva som skjer? Nei, vi mistet momentum. Batman-teamet da? Okej, jag trodde den ena bilen var Batman, men det var inte det.